Hva med dette? Vår faste fredagsspalte. Ja, visst. Oi, da, da har du gått ordentlig igjen. Ok. Jeg har satt på en... Det ryker som et svin her, det. Veldig bra, det. Veldig bra, det. Ja. Oi, oi, oi. Men vi er nå spenta likevel, Kristoffer. Ja, merker du at det litt treg i dag? Ja, jeg hører det. Du er tung for kjøla, kjære, skjønner jeg. Ikke så veldig tungt, men for kjøla har blitt. Ja. Og det har jeg tenkt å gjøre noe med. Ja. Alt dette vekk i morgen fjaset, det kjenner vi jo til, det vet vi jo ikke. Så her har vi tenkt å lage en liten vekk med en gang affære. Vekk nå, ja, vekk på flekken, ja. I dette sekund borte. På flekken vekk, ja. Så da har jeg kjøpt med en del remedier som jeg tenkte skulle koke, gi et litt oppkok her. Jaha. Og kanskje ha et pledd over hodet og suge inn de herlige kreftene fra det. Ja, riktig. Her har vi litt Nycomed Strand. Ja, og Nycomed Strand? Ja, det var en annen tranflaske jeg ikke har sett, for den var større enn den der vanlige omega-3-tran-greia. Ja. Jeg tror vi gir et lite oppkok av tran. Så Møller har begynt å miste posisjon. Ja, den var litt større, den der. Så er det mye hvitløk her. Tre hele fedd med hvitløk har jeg tatt med, som vi skal ha oppi her. Ikke, nei, ikke tre hele fedd, altså det heter tre... Nei, tre hele hvitløk, unnskyld. Ja. Det er antall fedd, da er vi oppe i en 40 eller noe. Ja. Og så, ja, vi kan bare begynne å helle opp her, så tar vi underveis. Først, ta setten på plata da, så får vi varme den underveis da. Ja, det blir veldig varme. Jeg fikk streng på å se om vi ikke varme opp for hardt her. Ja, du kan ta helle oppi først, ja. Først opp i tran? Ja, sånn ja. Oi, tran da. Da, hvor mye tran tar du? Ta hele, ja. Må ha en halv liter. Må ha vært såpass. Ja, en halv liter, ja. Skal det være noe vits i. Varm, altså koke opp tran er vel altså noe som... Gjøres alt for lite. Ja, det er sant det. Altså, det er jo... Det er rart det at ikke folk har tenkt, nei, nå skal jeg varme opp nå. Så, ja, hvorfor ikke en flaske tran? Ja, men nei, det er... Noe småvart på kvelden, ja. Klart jeg går på tran. Ja. Biovitt har jeg tatt med her. Biovitt, ja, det er for noe. Multa og vitaminer med mild fruktsmak. Sukkerfritt, selvfølgelig. Sukkerfritt, selvfølgelig, ja. Derfra. Og det er også en halv liter. Ja, det er vel det. Ja, der har vi den. Åja, det er, oi, ser som... Det er ny på sandesol. Ja, det gjør det. Oi, det blander seg fint med tran som tydeligvis er bare olje, hvis du ser oppi her. Oi, det ser veldig rart ut. Det blander seg ikke med tran. Nei, det ser ut som noe som professor Baltasar kunne laget. Har du hørt på bakkantespektaklet? Det er litt uforholdsmessig mye bråk. Det er kanskje det. Det var uvanlig mye bråk der. Ja, det er det. Det jobbes lett. Ja, sant da. Hvorfor det? Jeg vet ikke. Det er aldri sånn når man koker ting hjemme. Jeg har aldri hørt den lyden der når jeg koker noen andre ting. Kanskje vi har laget et sprengstoff? Er det dum idé å prøve å suge opp det som er litt lenger nede for å se om det er varmt? Nei. Jeg har vært i bånd. Eller jeg skal bare ta meg et glass mens vi venter på at det skal koke. Så får jeg heller ta det der dampingen etterpå. Skal jeg ta meg et lite glass og drikke imens. Ja. For det er mer enn drikkebart nok, det er det ikke noe tvil om. Jeg kan passe på at jeg får litt smør litt langt ned der også. Ja, det er altså en blanding av solhattolje, tran. Det er en halv liter tran og en halv liter med... Litt småvarmt dette. Ja. Oi, det er ganske varmt. Og det er... ja, det var 50 ml solhattolje, en halv liter tran, en halv liter biovitt, 400 milligram C-vitaminer, det begynner å bli litt. Ja, og sen... Det er sånn 200 milligrams tabletter, ja. Og det var 60 av de. Det var to bokser med tabletter. Ja, så da begynner... Knuse tabletter. Ja, det kan vi ikke regne på, det er mange gram C-vitaminer. Og en god dose med hvitløk, ja da, skal vi se. Varmt tran er, ja, det er jo noe annet enn kaldt tran. Vent da. Ser det som ligger på toppen her, det er tran, vet du, se på her. Se på glasset, Espen. Åja, den samler seg må, på toppen. Ja, det legger seg på toppen, du må skynde deg å røre før du drikker det. Ja, dette tror jeg er godt med sugerør, for da får du mer det. Nå er det fullt av C-vitaminer, det er det ingen tvil om. Det blir ganske nydelig hvis du bruker sugerør og rører litt rundt. Det er så godt, Alte. Altså, ja, det er jo litt sånn at jeg kan forestille meg hvordan det er å drikke olje. I stor grad. Ja. Og det blir mye å bli ditt i. Nå har jeg drukket et halvt glass. Ja. Du har den samme følelsen, jo. Kjenner jeg at det er litt mye. Ja. Det er mye, det. Du rører, ja. Man rører litt, sånn at du får liksom blandet ut mens du drikker det. Åh. Det er mye, ja. Det var litt i overkant, det, kanskje. Få seg glass, i hvert fall, da. Men hvis man bare holder glasset i bevegelse hele tiden, eller rører hele tiden. Så man holder tran.
Nå koker det, nå koker det. Gjør det? Det er akkurat så vidt begynte å koke. Åh, det var litt kvarmt når du drakk litt, begynner å komme opp i en deciliter. Og her ligger det, og jeg merker noe gjerne der resten av de tablettene, vet du, det er også guffen. Skal du ha dette? Det er Hasse bare for sikre skyld, Kristoffer. Jeg synes det er morsomt hver gang.